er det 1,5 minutt til start. Start. Now he's doing the other way. No, last time he was far up there. Thank you.
Det mer, vi har lader her også, Svein, hvis du nytt batteri, hvis du trenger det. Ja. Masse sånne sementklumper I. Den lå der I går, for da kjørte jeg forbi. Ja. Man mente at det var vi som hadde satt den ut og måtte rydde på plass. Men den lå der I går kveld da. Men jeg flyttet den på plass. Ja. Nå, men jeg, altså, de der vet jo, jeg skal bære de sementklumpene, det ikke gå fort, men det der for tøyen og sånt, kunne du bare ha et blikk på det når du går der, så, ja. Så det blir riktig. Så kan jeg bære sementen I land, jeg. Bare for å føye den, altså. Det var, det, vi har ikke noe med det å gjøre, antagelig. At du ser til fortøyingen. Ja, det greit. Tore vinner, går I mål der.